heter Reinstad och Svensson, det är som ett fint firmanamn. Ja. Vi, är det inte det? Nej, jag vet inte det. Borde det skulle kallas det kanske. Vi har, Jan Inge och jag, vi har en väldigt lös struktur på det här samtalet eftersom vi fick information om att det skulle vara ett slags kaffesamtal. Vi har en viss struktur på det. Och jag har sagt att jag ska börja med en bakgrund för det här projektet. För jag är inte säker på att alla känner till vad det är för någonting. Jan Inge och jag, vi träffades vid ett tillfälle i Oslo och i ett helt annat sammanhang. Och han bjöd upp mig för att presentera ett projekt jag hade gjort i Sverige några år tidigare som heter Public Safety och pratade om det uppe i Stavanger. Och det var i samtidigt ungefär som Stavanger höll på med sin ansökan till EU. Och vi diskuterade och Jan Inge frågade om vi inte skulle laga något slags konstprojekt till den här ansökan. Så vi funderade och tog erfarenheten från det här projektet vi hade gjort i Skogal, som det heter, det här lilla samhället då. Och där jag också jobbade mycket med medierna, fast i mycket, mycket mer omfattande form. Vi fick, eller projektet kom in i ansökan och Stavanger blev kulturhuvudstad och så. Vi fick lite mer pengar för att utveckla projektet tillsammans och fick en liten budget för det. Och gjorde en större budget för att kunna genomföra projektet. Och vi fick pengar så småningom, men inte alls så mycket pengar som vi hade önskat och som vi hade planerat för. Och vi stod och valde det, om vi ska vi göra projektet eller ska vi lägga ner det. Men vi tyckte ändå att det var så pass mycket pengar ändå, så att vi kände att vi kan inte bara lämna det. Vi måste göra någonting liksom av det här, göra det bästa av det. Vi kan komma tillbaka sen till vad det innebär när man inte får full budget, vad det är man skär på. För det är rätt intressant med tanke på hur man driver den här typen av stora projekt. Det var i stort sett bakgrunden. Kan du? Alltså jag var faktiskt nog, alltså Stavanger valde att söka om att bli europeisk kulturhuvudstad på akkurat rätt tidspunkt. Før disse baltiske og østeuropeiske statene kom med i samarbeid, så var det jo umulig for noen av de europeiske kulturhovedstad lenger. Men jeg var faktisk også ghostwriter på deler av den søknaden deres, og har vært inne i denne prosessen antageligvis fra 2002. Og så kom det opp på et tidspunkt etter at Jørgen finnes i Sverige. Han har gjort Public Safety. Hvis ikke dere kjenner til det, så må dere skaffa dere filmen, som er helt fantastisk, og ta en kikk på det prosjektet også. Jeg har jo oppfattet, det er veldig fin innledning, og jeg har oppfattet at det er liksom kunst og byutvikling, eller ja, byavvikling, jeg vet ikke, altså, det er kunsten og byen som liksom er hovedtema her. Og jeg likte invitasjonen i forhold til dette, at jeg skulle se nærmere på kunstens rolle og mulige betydning og potensiale for dette med å skape offentlighet og så videre. Og dette mediegrepet som ble gjort handler jo veldig mye om å nå fram til byen. Og vi tenkte vel først og fremst byen som menneskene i denne byen, sant? Ikke nødvendigvis på bygningene, så arkitekterne og byutviklerne og byplanleggerne er så opptatt av, eller det historiske elementet. Altså det er historier og arkitektur som oftest er fokusert i forhold til byutvikling. Vi tenkte på det hverdagslige, byen som felt og bruksted. Og derfor dette medgrepet med at vi får innbyggerne på det. Jørgen kom jo opp med denne, som hadde vårt eget byvåpen. Og det er faktisk viktig, for det var Stavanger og Sandnes. Så for oss var det en god idé å ha et byvåpen for det har pågått og pågår en debatt om kommunesammenslåing i Stavanger og Sandnes, som er veldig viktig. Og vårt forslag er egentlig at det bør skje. Og det kommer jo til å skje,
før eller siden. For at bor du i Sandnes, så bruker du Stavanger som om det er en lengby. Og ikke så mye om det, men nesten. Men hadde jo et eget motto også. Det fikk vi på. Folk koser veien av kunstnere bare. Sier mer om at det er menneskene i byen som er vår målgruppe. Altså det mentale og kulturelle byen. Det er det vi holder på med på et eller annet vis da. Siden det var et knallhardt og tungt prosjekt å dra, så var det jo sånn at vi følte veldig på det mottoet vårt egentlig. Det varierte liksom om vi var lykkelige eller om vi var litt nedpå. Det var i forbindelse med, altså dette prosjektet, altså du sier at vi ikke fikk mye penger som vi søker om, det stemmer. Og det er jo et konstant problem i kunst- og kulturfeltet, at du alltid får litt mindre enn det du skal ha. Men allikevel så var det et enormt stort prosjekt. Med enormt mye penger som ikke finnes til hverdags, altså. Og Stavanger og Oljehovedstaden, det er en by med en, av en størrelsesorden som er sånn at maktforholdet er, altså makteliten i alle leger kjenner da, på sett sånn. Jeg husker Jean sa at, altså Jean van Heistrik, som var en av kunstnerne, sa at hun var imponert over motivet for Stavanger og Sandnes til å bli kulturhovedstad. Fordi motivet skulle i hvert fall utgangspunktet være at kulturhovedstaden ville forberede seg på the decline, sant? Og med å skaffe seg et nytt bein å stå på. Kulturens bein. Jo da. Og det er også innflykket når jeg ser det sitatet, for at första gången jag och jag länge upptäckte eller förstod vad vi var inblandade i på allvar, det var när vi skulle skriva kontraktet med 2008. Och de lämnade en hel lunta, det var nog på en 50 sidor. Och som var helt absurd, där vi i stort sett skulle avsäga oss alla rättigheter och någon skulle kunna stänga projektet ner som helst och kräva pengar tillbaka. Och vi fick höra sen, för visst, jag fattar ingenting, jag har ju suttit ändå ett antal år och signerat kontrakt, men det här var helt nytt för mig, jag fattade ingenting. Vi fick höra sen då att det var någon advokat eller advokater i ett oljesällskap som hade satt samman de här kontrakten. Och eftersom vi var de första större projekten som var inblandade i 2008 så var vi lite grann försökskaniner också för det här. Så att vi hade väl 4-5 möten där vi försökte att ändra på det här kontraktet och till slut sa de att då lägger vi ner, då fortsätter vi inte. Och då fick de att kapa en del punkter som vi var mest kritiska mot. Ja, vi kommer lite tillbaka till det, säkert lite kvärt, men det är en speciell setting då. Och det har mycket att säga om det. Alltså, jag husker att du hade en kompis som sa att den här kontrakten såg ut som en dag. Byråkraten för helvete. Eller noe i den døren. Altså det var på et plan som ikke hadde hjemme liksom, inn mot kunst- og kulturfeltet, synes jeg. Ja, ikke noe mer enn det. Altså, det der, altså, vi ville jo inn med kjærlighet til byen. Vi ville inn og vise omsorg med dette prosjektet på et annet vis. Men vi ville jo også fuck opp de tingene som trengte å fuckes opp. Så derfor det er fuck hjertet til Kenton Gears en annen av kunstnerne som er med i var med i prosjektet. Hvordan vi gjorde altså det å forankre prosjektet lokalt, dette mediegrepet, altså det var enormt omfattende. Det var ikke bare å tenke det ut og si det skal bli sånn, det var jo møter med Stavanger Aftenblad og få på plass dette her. Først og fremst faktisk en jury som plukket ut så og så mange interessante steder, alt fra Kumlokken i byen, til Kjerkås selvfølgelig, altså enormt antall steder som ble presentert i aviser 3 ganger i uka. Det ble presentert på TV, lokal-TV, TV Vest, 3 ganger i uka. Det ble følt opp på forskjellige måter og lagt et enormt fokus. Altså, navnet, nabolagshemmeligheter, det er jo også i dagens verdt. Så klart, det er jo også, overskriften er jo viktig i mediesamfunnet, og det funker veldig bra med nabolagshemmeligheter også. Men på veldig kort tid her så fikk vi satt fokus på innbyggerne selv gjennom at de var inne og fikk bestemme hva som var viktig for dem.
I tillegg til at du forankrer prosjektet på en måte i offentligheten og blant publikum og innbyggerne her, så ingen andre prosjekt har klart, altså. Og det tanken med at vi hadde innan ett urval, brett urval, var ju också att vi inte ville att inbyggarna bara skulle rösta så att säga med ryggmärgen, att man röstar på det man tycker är vackert eller det som man tycker är historiskt viktigt, utan man ska ha ett väldigt brett spektra och att få igång en diskussion. Vad är den viktigaste platsen i en by? Vad är den viktigaste platsen för en ungdom eller för en pensionist, för en handikappad, för en uteliggare? Alltså byggen ändras ju väldigt mycket beroende på vilken livssituation man har själv. Ja, det var som sagt väldigt väldigt, alltså man kan ju anbefala sån typ av mediesamarbete, men du måste vara väldigt, alltså du måste ju vara stark och klar i förhållande till olika samarbete med media. De är ju rädda för sin egen integritet och de vill inte bli tråkade med sina redaktionella träd och allt det där. Men de følte det rimelig godt opp, altså vi var fornøyd med det også, for å si det sånn. Uansett, så endte vi opp med 8 steder. Café Sting vant den avstemningen. Har dere vært i Stavanger og på Café Sting noen her? Ja, det er en av Norges aller viktigste kaféer gjennom tiden, det er jeg helt sikker på. Jeg holder selv på med et bokprosjekt om den kaféen nå, så derfor kan jeg si det. Men anyway, det ble 8 steder, altså med 8 utsider og 8 innsider. Altså 8 forskjellige kulturer, 8 univers egentlig, med 8 forskjellige språk. For at sykehuset var med der, kjerker var med der, kjøpesenteret, Norges største kjøpesenter var der, og så videre, sant? Altså det var veldig krevende på et eller annet vis, og vi måtte jo ta ned vårt eget språk. Jeg kan ikke komme der med sånn jævla kunstpap, vet du. Du må jo finne ut hvordan de snakker og tenker. Og det var en interessant øvelse, altså. Og det tror jeg er en viktig ting å tenke på når du skal jobbe ute i det offentlige rommet, altså. Ja, og en viktig sak til også, det er at noen i et sånt her prosjekt måtte være forankret i byen. Det er oerhört, for jeg har sett så mange prosjekter der konstnere har kommet til en by, gjort sin grej og sen stykket, og det har folk ikke fattet som har vært med om. Det har ikke vært... Och då blir det väldigt backlash, det blir svårt för andra konstnärer, kanske lokala konstnärer, att göra någonting, för att man har redan förstört marken lite grann, va? Det blir som besvikelse. Så att Jan Inges roll i det här projektet är ju otroligt viktigt. Det skulle aldrig gå för mig att genomföra ett sånt här projekt utan att ha någon som är förankrad. Kan koderna ha ett nätverk? Det tror jeg enig i, jeg tror nok det er viktig, men samtidig så er det veldig viktig å jobbe med folk som vet hva det handler om, og som har det kunstneriske nettverket som Bård Jørgen har. Bare klir av din bygd, så klir du mye. Ja. Det var Gitte Willesen som... Altså det med kunstnerutvalget, det kan du si noe mer om. Det er jo også veldig viktig hvordan det ble gjort da. Ja, valget av kunstner, det var vel utenfor kriterien. Komma och ska man säga vara tillräckligt sociala för att kunna förstå den plats de är och är intresserade av andra människor och intresserade av en plats. Och det krävs en viss erfarenhet, så de flesta konstnärerna som är med är ju de är inte unga, va? För de har varit med ganska länge och gjort ett antal sådana här projekt. Och jag tror att det krävs för att göra ett projekt som sträcks över så pass lång tid och med så komplicerade platser. Det är inte konstnären själv har valt de här platserna, utan de har blivit inkastade nästan. Vi har bestämt oss för att välja platserna utifrån kunstnärerna och det vi visste om deras kunstnärskap, och det var ganska mycket då. Och där tror jag vi gjorde en god jobb, rätt och slett. Det är nog alltså viktigt att de fick ju 2 år nästan på sig. De fikk assistenter som er rekrutterte fra universitet og kunstskole og så videre. De gjorde masse research for dem. Om det var Holgemuseet eller hvor som helst. Så de hadde en veldig lang prosess. De kunne komme og reise hva tid de ville. Og det eneste, og de stod helt fri. Men trodde de i hvert fall. Altså, men vi styrte de jo mot sånne prosessuelle måter å tenke og jobbe på. Altså. Tenke relasjonelt, tenke sosialt, tenke kollektivt. Uansett gjør god nok research, det var det eneste vi krevde av dem. Ellers kunne de komme opp hva faen som helst.
Altså, Gitte da på Café Sting, hva skulle hun gjøre? Hun synes jo denne plassen så garanteres overfylt ut av kunst- og kulturhistorie og stoler og bord og mennesker, og det var ikke noen mulighet for henne å gjøre noe der. Han, kaféverten, har en kompis i Afrika som er musiker som kommer og bor hos han 3 måneder i år og spiller på Gabi i Stavanger og jobber på Sting. Gitte valgte av en av merkelig grunn plutselig å forfølge han, reiste til Gambia og lagde en film om han og hans familie. Så han er marabou-mann, altså han driver med juju, altså hvit vodo. Jeg har selv fått en sånn en avvann for å kurere min rygg. Den virker et par uker i hvert fall. Hun lagde et kaféprogram på Café Sting i utstillingsperioden. Det var en måned i mai som liksom var utstillingsperioden vår, men egentlig så var vi på i 3-4 år med det prosjektet her, og kødda med offentligheten og viste fram ting underveis. Altså. Hun lagde 2 flotte filmer som ble vist, ikke på Café Sting, men på museet i Stavanger, i det historiske bytablået i Stavanger. Der hang hun opp, der så Kjelland sitter opp, der hang hun opp denne filmen med disse afrikanerne og disse afrikanske familiene som spiser på glass og sånn, for de har en jukud og så beskytter de mot det de skårer med glass, kan de spise så mye glass de vil. Dette møtte da publikum på Stavanger museet i en periode i mai 2008. Flotte filmer. Gitte var hjemme hos meg for en uke siden. Hun har nå vært 4 ganger i Gambia. Hun har lagt 4 prosjekt. Hun har ikke klart å la være å fortsette å jobbe med dette. Og har stilt ut i mange land med en fortsettelse på det. Det var utrolig mange underlige research-ting vi måtte gjennom. Altså Paul Kos, en amerikansk kunstner som Jørgen kjente godt fra før. Når han kommer til Stavanger, så har han da lest litt om Stavanger, og det han har funnet ut er at det er noen kirkeklokker som har angivelig skal sunke med klokkeskjær forbi Stavanger, ute i det villeste havet der. 1558, at danske kongen stjeler de. På den tiden så var det en egen økonomi mellom kirkeklokker og kanoner. Så kirkeklokkene i Stavanger, så da lå unna Danmark, de skulle da skipes til København og smeltes om til kanoner, for akkurat da trengte han kanoner mer enn kirkeklokker. De skal ha sunket der, og det ville han absolutt finne. Og vi godkjente jo alle disse her greiene etter hvert, sant? Og vi fant ut at det er god idé. Det er byhistorie, det handler om byen vår. Det var mange indikasjoner på at det skipet er sunket der, selvfølgelig. Og vi prøvde næringslivet, og vi prøvde marinen. Marinen kom med en båt, det kostet sikkert millioner kroner dagen, med en ROV, den er veldig gammel da. Hva det betyr, hva det står for ROV igjen, jeg har glemt. Ja. Ja, det er en sånn undervannsting med kamera på, som søker langs havbånd. Vi fikk gjort noen søk, fant aldri. Paul Kos intensjon var jo da selvfølgelig, hvis vi fant de, sette de opp midt i Stavanger, der som den gamle Maria-kirke, som selvfølgelig er revet, for vi er ikke katolske lenger, sto. Og på en måte gi byen en, hva skal vi si, frik av den identiteten som det faktisk har, men som har glemt tilbake. Og rent fysisk opp disse klokkene. Vi jobbet jævlig mye med det, og det var mange svære oljeselskap som til og med var sugne og ringte til oss. De som hadde sånne båter som kostet milliarder av kroner som kjører rundt på verdens hav, men det passte aldri at de kunne komme innom akkurat da. Men det var sånne ting i omløp hele tiden. Paul endte med å, han gjorde så mye rart. Men han utfordret jo på alle mulige fronter, både i forhold til dette med oljepolitikk og så videre. Hvis du ser oppe til, det blir til venstre for deg. Et lignende verk, noe som heter Oil Bell, lagde han og stilte ut inne i Stavanger Domkirke, så det egentlig var det han jobbte med, det var det stedet han jobbte med. Jeg hører ut til saken også at Paul har jobbet med sånne klokker tidligere, på 60-tallet, 70-tallet, i sin arbeid. Så han ble jo lyrisk, men for det talas om de klokkerne som skulle ligge någonstans. Det var svårt for noen å slippe at han at vi ikke hittet dem. Altså, avisene og offentligheten i Stavanger tente jo voldsomt dette her, og det var en enorm leserbrevutveksling. Altså, folk var jo virkelig sukne på å få noen på å gjøre dette her, vi må få opp de der klokkene. Men han gjorde det med en fin utstilling, og vi åpnet hele nabolagshemmeligheten i kirken der.
Han projicerte jo også havbanen ut forbi klokkeskjern her på kirkegolvet i tillegg til å lage denne, dette verket her, som nå er på vei til Oslo og skal stå der vi snakker. Jean van Heisvik lagde vel det prosjektet som utvilsomt var det mest relasjonelle prosjektet. Paul O'Neill kommer her i morgen, tror jeg. Han må dere lytte til. Han vil snakke mye om Jean van Heisvik. Hun er noe av det sterkeste jeg har med. Og så arbeidsom at jeg ikke det skjønner. Det er en kunstner som er dedikert til å skape offentlighet, for å si det sånn. Hun fikk sykehuset. Jobbet med, lurte jeg sånn på hva vi har vært om vi skulle gjøre det. For at hun gikk rundt på dette sykehuset og finner jo selvfølgelig ut at det er et sted der du kan ikke gjøre noe. Hver centimeter, altså går du feil der, så går du i vei for noe som handler om liv og død, sant? Og men hun fikk til å lage en, altså fikk de seg ansatt på sykehuset selv til å spille en TV-serie. Og det at hun upptäckte också att på sjukhuset som var ganska nyrenoverat och vissa delar som var nybyggda hade man även också byggt in en fantastisk filmstudio utan någon anledning. Så att man tänkte att det här med nya media kommer att bli viktigt så småningom även inom sjukvården. Så man hade byggt en sån studio men som inte användes, men de som jobbade gjorde såna här filmer när man skulle ha personalfester och sånt. Så det var det som triggade också Jean att använda det här, den här kompetensen som fanns där till att göra en slags dokusåpa. Mm. Och det gjorde jag alltså. Alltså sykehusprästen spelade psykolog. Alltså ingen fick spela det vi egentligen var. Ingen måste spela boxör och vaskedam och spelade läge. Alltså därmed så blev det också en slags hun kalte det et kollektivt portrett, og det er veldig, veldig bra også, selvfølgelig. Det er et kollektivt portrett på veldig mange måter, da. Og litt av poenget med dette var også å lekke virkelighet mellom sykehuset, som jo er veldig lukket på et eller annet rart vis. Selv om alle er født og dør der, skulle jeg si, så er det lukket, altså. Og byen. Og det synes jeg også skjedde, men det krevde enormt av de som jobbet der, altså. Altså, de hadde et knalltøft år, altså. Mm. Men det ble en veldig kul serie som ble vist på lokal-tv i høsten 2008. Det kom opp. Det var litt uventet for oss. Jeg tenker på med de, ja, just det, precis. Vi hadde jo vært så fokuserende på just verk som var mer sådär processartade. Men det var faktisk to monumentalverk som kom opp. Det ena var år. Lars Rambergs Troja och Alfred Jarls Requiem som båda faktiskt inte gick att genomföra. Kanske bara just för att de var så monumentala. Ja, man kan säga mer om det till kvärt. Alltså Alfred, jag jobbar med Oljemuseet. Han mente jo at oljemuseet var alt for opptatt av den nasjonen, som heroiserer det norske nasjonale oljeeventyret, og hvor flinke vi er og alt det der, og overhovedet ikke stilte ut, eller hva som ble opplyst om, eller ga uttrykk for om det finnes noen problemer med olje og den typen energi. Så hans forslag var jo da å lage en brennende verden som skulle komme svær, som skulle komme opp av sjøen rett ut forbi her. På 10x20 meter, eller hva det var? 5x12 varje... 5x12 hver kveld. Og så skulle det opp og brenne i 5 minutter og synkronere igjen. Og så skulle det... Så først når verden hadde funnet ut hvordan vi kunne funnet fram til energiformer som var mer miljøvennlige, så skulle verket da til slutt komme opp uten å brenne. Jeg hadde en idé om at dette var et symbol da, sant, på... Men det, og vi prøvde til og med å selge det inn hos oljeselskapene, som var litt interesserte. Og politikerne var jo på, altså. De var virkelig på. Og Rosenberg Verft, de lagde en prototyp som ble stilt på oljemuseet. Kostet vel 500 000.
Men når det kom til stykket, så var det ingen som var, så tørde det ikke. For det ligger jo en slags promise i å lage noe sånt, sant? Som kanskje var vel voldsomt. Men det skapte, altså det var utvilsomt det som skapte mest medieoppmerksomhet. Og selvfølgelig litt på grunn av størrelsen da. Lars Rambergs trojanske hest, ja. Det er ruten i Sandnes. En betongjørken kalte Lars det, og det er det. Han ville gjøre noe mer menneskelig, og han ville også forholde seg til noe. Hva skal man si, overta oss, eller redde oss. I tillegg så mente han at det trengtes et eller annet verk som kunne tilføre denne her betongjørken noe mer menneskelig og myggere. Dette er jo ikke sånn som han hadde tenkt den skulle se ut, altså. Det er tatt fra filmen Troja, tror jeg. Det er bare et eksempel. Men politikerne ble livredde i Sandnes, og det er en mye fattigere by. Så de bakket veldig fort ut, og på en dårlig måte, synes vi. Så vi skjønte at her måtte vi velge en annen linje. For at når du jobber på den måten vi gjør, så jobber du enten innenfra og ut og med. Sant? Eller du konfronterer meg. Så her måtte vi plutselig konfrontere meg, for i det øyeblikk de sier nei til dette verket uten en god begrunnelse. Og ikke på en måte sagt at jo, vi vil gjerne komme opp med et forslag og glede oss. Så var det en rik onkel fra Sandnes som foreslo at det skulle bygge stadion der. På ruten, midt i Sandnes. Og det alle politikerne gjør, det var en god idé. Kjempegod idé. Ja, private penger og sånn. Lukta de med en gang. Og da var det nei, nå kom det begge. Så jeg kom til VG, og det er mange politikere i Sandnes som fortsatt ikke har tilgitt oss til det. Det var noe som kom Sandnes til det, at det sto i avisen. Det er jo det vi la oss veldig flink på da. Det er jo kompisen hans antageligvis han som skriver. Jeg hadde minst 6 invitasjoner til å delta på forskjellige typer. Altså, vi har jo nevnt den ene da, dette med å stemme frem det viktigste stedet. Men vi hadde mange, og inne i prosjektene var det mange sånne typer ting. Rags Media Collective, som er indiske, veldig, veldig flinke folk, de ville først... du ser, dette er det bygget de jobber med. En gammel kino i Sandnes, som nettopp har flyttet ut. Sier at de er også filmere, men egentlig filmere fra början. Ja. Innan de gleder over mer inn på bildkonst. Men det er en gammel, altså det er en fantastisk bygg også da, altså en funkesperleit og sånn bevaringsverdig bygg, og på den tiden så var det jo en debatt om hva de skulle bruke det bygget til. Altså Fremskrittspartiet og andre, og alle de kristne organisasjonene som krever der nede, sant? De ville jo ha det til betehus og revyscene og sånne ting, mens det var krefter som jobbet for at det fortsatt skulle være kunst- og kulturhus da, på et eller annet vis. Så de inviterte innbyggerne i Sandnes til å komme med forskjellige minnegjenstander, minnefortellinger, alt mulig, som de eventuelt ville prøve å lage en utstilling ut av på huset da. Det ble ikke noe av. De endte i stedet med en av de laget det mest monumentale verket av alle som ble utstilt da. Det er dette fyrhuset inne i den store kinosalen. Gamle kinoen i Sandnes. Kendall Gears, som jobbet på Kvadrat Kjøpesenter, så hvis man skal være Norges største, han spurte hva tror du på, og samlet inn hellige, altså han spurte da innbyggerne i kulturhovedstaden, hva er det helligste, det mest profane ordet du vet om, her og nå. Dette vet jeg forslaget også, langt ifra det beste. Men det er også skapt, altså der fikk vi også til et mediesamarbeid faktisk med Rogalands Avis. Så ordføreren til og med ble intervjuet, og et av hans mest profane ord var politikk. Skal du selv tenke deg? Biskoppen kommer på. Dette lagte du? Ja, just det. Hvor lang tid har vi på oss? Ok, kanskje. Ja, men jeg har jobbet med Stavanger Kulturhus, som er en ganske typisk 80-talsbygnad med betong, mye glas, stål. Og min første idé var at jobba med personalen, för att de presenteras kulturhuset som en storstue öppet för alla, vilket det ju inte var när man tittade närmare på det. Det fanns precis vid entrén så
blev det en mötesplats för många invandrare som stod där utanför och gick sällan in. De gick ibland in och läste aviser från sina hemländer på biblioteket, men hade ingen större del i själva utbudet annars. Och det fanns kino, det fanns bibliotek, det fanns konsthall, ett stort café, barnverksamhet. Så huset var redan fullt med väldigt mycket kultur. Och min tanke då var att alla ansatte, ungefär 60 stycken, skulle få 3 veckor på sig att lära upp någon annan person att kunna sitt jobb. Och efter en vecka, eller efter de här 3 veckorna, så skulle all personal åka bort och de här nya skulle ta över hela kulturhuset och driva det. Och det var en lång process bara att övertyga personalen om det där, för att man hade alla möjliga skäl att säga nej. Det handlade om säkerhet och det handlade om att många orsaker. En orsak som vi fick höra sen om, det var ju, och som inte folk sa upp, det var ju att vissa ansatte var rädda för att det skulle upptäckas att de inte hade så mycket att göra. Så det var hela diskussionen. Väldigt många var på den. Så hela den här diskussionen blottlade väldigt mycket som fanns i huset under ytan. Så men efter många möten och diskussioner så, och vi hade löst en rad problem med tekniska och säkerhetsgrejer, så visade sig att det fanns inga arbetslösa i Stavanger. Det fanns ingen som skulle kunna gå in och ta över de här platserna faktiskt. Och då hade vi kommit rätt långt i den här processen, så då fick jag svänga om, men ändå bibehålla ändå mycket av idén kring det här. Vad är ett öppet hus egentligen? Vad är en storstue i en offentlig miljö? Och satt då det öppna huset i förhållande till samhällets stängda hus. För i Stavanger finns ett av Norges största fängelser. Så jag upprättade ett samarbete mellan fängelset och kulturhuset. Så mitt i kulturhuset, i hjärtat av kulturhuset, så byggde jag en cell, en fängelsecell. En exakt kopia av en cell i Stavangerfängelset. Där ja, man byggde samma arkitektur och med samma material i stort sett. Ja, var det David Toskasin eller var det inte? Ja, jag kommer in på det. Sen ordnade jag en biktstol, alltså en skriftstol. Skriftestol som ni säger i Norge. Där folk kunde bikta sig på internet, ett modereportage inne i fängelset. Med väldigt, väldigt dyra kläder. För den övergripande rubriken för hela det här projektet var Behind Every Fortune, There is a Crime. Det var titeln på Jörgens projekt då. Från Balzac. Och det var också en kommentar till alla de pengar som nu samlas i Stavanger. Enorma förmögenheter. Det var en kommentar till Oljehovudstaden på många vis. Mm. Hva slags forbrytelse ligger til grunn for den rikdommen, for det sa alle kunstnere som kom. Her lukter det penger, sa de. Absolutt alle. Det stemmer jo. Men det var andre ting også, altså på Kvadrat, der Kendall Gears jobbet, så lagde med, ja, altså han brukte veldig mye, han brukte hele sitt honorar og mer penger enn det på å kjøpe inn det han mente var viktige bøker å ha i en kulturhovedstad som han ikke fant i bokhandlene som fantes der. Og så inviterte han alle til å komme og låne de bøkene. Og eventuelt, og helst, ta med en bok i selv, likte veldig godt å sette inn. Det var en sånn type relasjonell tenkning som er veldig vanlig for seg, men et veldig fint prosjekt, midt i da, dette kjøpesenteret. Som... Han bygde nesten som en egen butikk der, med olika designformer. Og det fungerte godt, vi valgte å ha vårt prosjektkontor der i utstillingsperioden. Lagt en lounge som har holdt oss der. Når vi ikke har realisert Troja til Lars, som han kanskje snakket om på lørdag, jeg skulle gjerne ha truffet han her i dag, men jeg ser han ikke kom, så inviterte Lars på åpningsdagen i Sandnes, altså Sandnes innbygger, det kom han ned til åpen talerstol, og sier sin mening om hva ruten burde og skulle være. Og det var en del av åpningsseremonien å være der og høre på hva folk hadde å si, og politikere kom og holdt forsvarstaler og så videre. Vi satte i gang,
en prosess som har endt, altså i går var det debatt på Kino Kino om nye ruten. Senere på året etter dette så tok kommunen faktisk å lage, altså i 2008 lagde de en temporær liten park. Vi hadde et stort mediefokus her også i lokalmediene. Og nå er det sånn at det har kommet inn fem arkitektforslag til det som skal gjøre ruten om fra det betong- og bilhelvete. Så det har vært det hjertet i byen av Sandnes, altså, så har vært erobret biler, og umulig for mennesker å forholde seg til på et skikkelig vis. Men nå kommer det faktisk til å bli det, og jeg er rimelig sikker på at det har betydd noe, det som jeg har bidratt med, eller som Lars bidro med i den perioden, i forhold til det, og sikre at det faktisk, at byen har gått den veien. Ja, dette stedene, det var jo selvfølgelig den aller viktigste. Åtte steder da, som kunstneren fikk lov å jobbe med i to år. Alfredo Jahr på Norsk Oljemuseum, som bygde dette humanistiske signalverket. Hvis ikke dere kjenner Alfredo Jahr, så anbefaler dere å bli kjent med hans kunstnerskap, som er veldig, veldig flott på for dette med å jobbe ute i det offentlige rommet, skape refleksjon, synliggjøre de problemstillingene som er nødvendige i det offentlige rommet, altså. Han virkelig stor kapasitet på en egentlig arkitekt, jobber også i kunstinstitusjonen med verk. Frank van Heisvig, sitt kollektive portrett på sykehuset, It Runs in the Neighborhood, heter den serien. Racing Silent Tongues. Det titlen til Paul kom jo av at disse kirkeklokkene, de har en kolv inne i, sant? Og det er den eneste da, som er lagt eller sånt material som salt i sjøen vil ha tog i vekt av. Så de ville være tause. Her ser vi et bilde av Gitte Willesen sin videoinstallasjon inne på det historiske, byhistoriske tablået på Stavanger museet. Her ser du Selvard Jørgen, midt i Sølvberget kulturhus. Fungerte veldig bra. Her ser du ruten. Sånn har det sett ut og ser ut fortsatt, men som sagt, de kommer til å forandre seg. Her ser du da Kino-Kino, altså det som har blitt Kino-Kino. Altså det må jeg si, altså når Rags går inn her og jobber med dette bygget, så er det som sagt fortsatt sånn at det er usikkert hva det skal bli. I 2009 så ble det et senter for kunst og film. Det har på kort tid fått nasjonal status. Det er et veldig, veldig bra sted. Men kampen fortsetter å pågå. Jeg sitter nå i programkomiteen der. Nå har det blitt sånn i Sandnes kommune at bystyret består av, ja, dere vil ikke tro det, men det er altså Arbeiderpartiet og SV og Fremskrittspartiet som driver den byen. Den kulturpolitikken blir selvfølgelig veldig, veldig snål. Så der er det nå en kamp om å beholde dette som på veldig kort tid har blitt en kjempesuksess som et kunst- og kulturhus, fordi FRP-politikere tvinger Arbeiderpartipolitikere til å ta det vekk. De vil helst ha det til en revysende, selvfølgelig. Jag kan säga också att till det här verket så fanns det ett ljudverk. Att utanpå på taket så gör det ett valljud ett antal gånger varje dag. Mm. Över hela Sandnes. Ja, så det är en sån poetisk främmedgöring av byen med lyd. Sån att med monterade högtalare uppe på toppen av Kino-Kino. Og blåste den lyden, den valsangen, jeg har hørt valsang, det er jo fantastisk lyd da. Og blåste den under byen med jevne mellomrom, og inne på kjøpesenteren fikk man tilgang til å gjøre det over høytalerne etter det da, i denne utstillingsmåneden som jeg har. Uten at noe ting ble sagt eller forklart. Og rett ned forbi Kino-Kino, det var den bruneste puben da, i Sandnes. Så der satt det alltid noen folk på utsiden og hytta med neven og sånt. Helvetes jævla! Her er det fra loungen på Kvadrat, som Ken Begers lagde.
Ja, de 10 mest profane og de helligste ordene i Kulturhovedstaden i 2008, Stavanger og Sandnes. Du ser kunst, både kunst og kultur klarte å snike seg inn blant de hellige ordene. På den lokale siden så har du viking og kug, da. Jeg tenkte det som Kandergeus var så forvånet over, det var at arbeidssynd kom så høyt ut. Han kunne ikke fatte det. Han skjønte ikke hva det var engang. Nei, han tykte at det burde noen skrive en doktorsavhandling om. Ja, det er mye lettere å forstå for oss som har Ibsen. Ja, altså... Vi skapte mye over lang tid. Og vi var selv også veldig... Altså på et tidspunkt, altså du har nevnt den kontraktsinngåelsen og så videre, og... Men på et tidspunkt så skjønte vi at den intensjonen, den motivet som lå til grunn for Stavanger 2008, det ville aldri bli gjennomført. Det ville ikke bli realisert sånn. Vi forstod at ledelsen ikke skjønte bedre av oss, og det egentlig var bedre oss. Og at det bare galt av sted med hele Stavanger 2008. Vi var vel kanskje det eneste prosjektet som var fri nok. Selv, altså vi hadde fått støtte av dem, men vi følte oss ikke forpliktet på dem. Så vi var ganske overspåkende og skrev mange kronikker allerede fra, ja, vi tippet det var tidlig 2007, om at nå må vi skjerpe oss. Og det følte vi jo på at vi valgte å innta en sånn posisjon. Allerede før dette satte i gang, så snakket jeg med folk som hørte at når jeg skulle være med i et prosjekt selv, så hadde jeg, faen, sa de. Det er synd altså, for nå, da blir det sikkert ingen på utsiden igjen til å sympatisere noen ting som helst her. Og det er det jo alltid en fare for, altså. For byen er ikke større enn at det var veldig få. Men vi tok en sånn rolle, og jeg synes vi bar den med verdighet den også. Og det var interessant for meg nå, før jeg kom opp her, å gå inn på nettet og sjekke om disse store på nabolagshemmeligheter og dette, for å se hva som fantes ute på nettsidene. Og nesten alt, eller veldig mye fantes, men ingen av de negative og de kritiske tingene som jeg hadde skrevet, de var ikke lenger hverken hos Stavanger Aftenblad, Rogalands Avis eller Sandnesposten. Og det sier egentlig ganske mye om den byen, altså. For å si det sånn. Det er neppe en tilfeldighet. Som jeg sa innledningsvis her, kjenner de så... Jeg kjenner politikerne og redaktørene godt, for å si det sånn. You had to die a little bit to let art talk. Det var Jean som sa det underveis. Det ble et motto for oss, og det sier veldig mye om det å jobbe ute i det offentlige rommet. Du må kompromisse veldig ofte, og kunstnerens økonomi ute i det offentlige rommet er veldig relativ, og handler mer om erfaring og evne til kommunikasjon og integritet i forhold til seg selv og de menneskene blir involveret på en eller annen måte. En krevende øvelse, tror jeg, som ikke er gitt for alle å få til, men som jeg skulle ønske flere kunstnere vågte seg ut på. Det finnes mange svåre biter som handler mer om själva metoden när man jobbar med sådana här projekt, och det är lite grann det som det här citatet också signalerade. Det är att när man går in och samarbetar med andra, vare sig det är individer eller det är organisationer eller någonting, så väcker man också förväntningar, förhoppningar hos andra. Plus har man en rad aktörer runt om sig som har en egen agenda, som vill kanske någonting annat. Om man inte är klar över det, om man inte är tydlig i sin information eller ger för stora förhoppningar, så sitter man efter ett tag sedan med en massa besvikelser som man inte kan hantera egentligen. Så att, det är också en sån här grundläggande misstag som jag har sett i många sådana här projekt. Va? Att man har väldigt lätt för att bjuda in folk, att hjälpa till och sen bara tar man för givet att de här människorna bara ska vara slavar eller inte ha någon eget intresse i det här. Det är klart att de har. Och det måste man vara tydlig med och ta reda på vilka förväntningar som finns runt om det. Alltså, och så har jag bara ett litet uppslag till slut. För att
Så dette med kunst, altså kultur og byutvikling, det finnes jo faktisk, det heter en avdeling i kommunen i Stavanger som heter jeg har jobbet da. Men kunst og byutvikling, det er jo litt sjeldent å møte på egentlig, men om det finnes, så tror jeg det er gjerne noe annet enn kultur og byutvikling. Og så er det sånn, og satt oss ned og bare tenkte igjennom hva det kan være, så og på vegne av det vi har gjort her, med nabolagshemmeligheter, så blir på en måte kunsten og kunstnerens rolle og arbeid litt mer som på denne siden, for å si det sånn, og kanskje ulikt det som kulturen egentlig skal gjøre. Jeg tenker på det på vegne av kommunen da. Og det var på en måte, sånn som det står her, at motivet var lagt ut, og visjonen var i det dokumentet som lå til grunn for Stavanger 2008. Men det snudde og ble til det på andre siden, til nærmere vi kom selve 2008, til mer så det sånn ut. Og vi ble på en måte, altså vi hadde veldig mange andre initiativ også på gang med, som altså alt fra det å lage et filmprosjekt. Husker du det? Ja, absolutt. Vi hadde deres muligheter på en film skulle kunna bli väldigt väldigt bra som pedagogiskt verktyg och kunna förmedla någonting utåt till en större allmänhet. Och det handlade om väldigt lite pengar, men det fick vi inte. Och då fick vi lägga ner det samtidigt som då 2008 var ute och jagade folk och flög in folk från olika länder, skribenter och allt för att få publicitet för 2008. De var ju desperata efter att visa att det var skrivits om 2008. Så att det var liksom, man förstod inte potentialen i vissa saker, va? Att här hade man någonting dukat, klart, ta det här så får du hur mycket publicitet som helst eller nå ut till en allmänhet som handlade om småpengar egentligen mot vad man spenderade på annat. Altså, vi var antageligvis litt for fri for dem på et eller annet vis. Altså, de var litt rett og slett. Det må nok sies at de valgte en veldig dårlig løsning på organiseringen av 2008, som sikkert er vanlig på sånne store ting. Og det var at de inviterte jo noen eksterne prosjekter som oss, og ga oss penger. Vi skaffte jo selvfølgelig penger anses for. Men de hadde også noen egne prosjekter. Og det er jo helt selvklart at de brukte mest penger på de, brukte sin egen markedsavdeling på de, og det var de ville ha snakk om, både lokalt og nasjonalt og internasjonalt. Så vi endte jo opp i en slags konkurranse med Stavanger 2008. Altså på et tidspunkt så sa jeg med bare bye-bye, nei, nå gidder vi ikke å snakke med dere faktisk. Og bare kjøre med på, og gjøre vårt eget prosjekt. Ja. Precis, och hela upplägget var, som Jan-Inge säger, helt galet. För det var ju så också att så mycket pengar som 2008 kunde få in i privata sponsorspengar, lika mycket matchade norska staten med. Men det innebar ju att när 2000 gick ut för att få in pengar från olika oljesällskap och vad det nu kunde vara, så man var tvungen att erbjuda någonting annat. Och det var ju oftast biljetter, vilket gjorde att det blir den institutionskulturen som dominerar. Teater, konserter, den typen av kultur som så att säga lasar som en matta över hela kulturskapet. Sådana projekt som vi gjorde var ju, vi hade ju ingenting att erbjuda, vi hade inga biljetter eller någonting. Så det var ett tåg där som gick som ingen kunde stoppa. Och sen fanns det interna saker som man upptäckte så småningom att i en sån här organisation så finns det lokala politiker, lokala tjänstemän som plötsligt ser det här projektet 2008 som en chans att göra en karriär i en organisation. Så en massa egenintressen skapas som man ska förhålla sig till också. Det blir ett politiskt spel och individuella spel som är så svåra att hantera. Ja, säg en ting med att på en måte och forankre prosjektet, og
skal vi si, dra en innbyggere på en måte i prosjektet som vi følte vi klarte. Og det er da å få tilgang til disse stedene. Og de fikk lov å trekke seg de stedene som da til slutt ble valgt, men ingen tør å gjøre det. Vi brukte veldig lang tid på å komme inn og finne ut hvordan vi skal snakke med disse stedene for å nå frem til dem og få dem til å skjønne et potensial her. Så nå må vi rett og slett være litt, vi må tenke litt instrumentelt på vegne av dem faktisk, for å få dem til å se at her er det en mulighet for dere også. Selv om jeg kan lage noe som er relativt fritt og spennende på dette stedet. Det kom litt på oss, dette her med Tuota, altså det ble skapt jævlig mye dårlig energi der, og hun som var leder, hun sa vel ikke et fornuftig ord til oss noen gang. Nei, men det ble veldig, på et veldig tidlig stadium, så jeg tror det var ikke bare vi som kjente det, som gjorde sånne her prosjekt, utan jeg tror de fleste, det ble noen kjensler av vi og dem, altså det 2008 var dem, og det var hele tiden en kamp om allting, va? Och sen det här, Stockholm hade ju kulturhuvudstadsåret 98. Och de gjorde samma sak, att de bara delade ut små pengar överallt. Så alla projekt hade inte pengar till att göra någon dokumentation. Så går man in och ser på Stockholm 98 så finns det ingenting. Man hittar ingenting. För ingen har haft pengar till att göra någon dokumentation. Vilket jag sa till hon, Mary Miller, när vi började, var att gör inte samma misstag som 2000, eller som 98 Stockholm, utan vill ni ha någonting efter, att det finns material på i nät, i böcker, så måste ni ge de här projekten pengar. Full pott alltså. För det första man gör som projektledare när man får en mycket mindre budget, det är att man kapar marknadsföring, och man kapar det pedagogiska, för att behålla pengar för själva kärnverksamheten. Så gjorde vi också väldigt mycket. Nu lyckas vi få till boken här, men det var ju att vi kämpade till pengar på annat håll. Ja, det var en kamp. Alltså, vi var ju lite nerpå att hoppa i det laget detta, så det var egentligen, ja, det var inte lärst att få till det. Alltså, det var vår... Det endte jo i stedet for et pedagogisk materiale med den boka der da, der Nicolas Bourriaud, Cinciana Ravini, altså Paul O'Neill som kommer i morgen, har skrevet det, og andre veldig, veldig gode essays om dette, når en samtale var også en presentasjon av disse prosjektene, for vi følte at det hadde vært, vi følte det hadde vært enormt veldig på et vis. Og det hadde satt i gang ting som var helt særegne, altså, så vi tenkte det går ikke an å ikke dokumentere det. For det er så mye av den typen kunst som dette her, som det her er snakket om, så blir det usynlig veldig fort, sant? Altså, sånn at... Men det måtte jo også være at vi har hatt noen sekunder på oss. Vi rent, altså, ja, det er sant. Vi gikk rett sjansen. Vi var på et seminarium, og så var det noe hun hette som var ifra Koro. God kraft. Det som var ifra Koro. Og så sa Jan Inge, det er Gro Kraft från Koro. Skal vi prate med henne og se om hun kan få loss penger til... Det skulle gå om fem minutter, altså. Det skulle gå om fem minutter, ja, det går aldri. Så sa han, hvilken chans kan vi få prata med dig? Ja, jag ska snart gå och flyga, går snart så. Så vi hade några minuter på oss och bara presentera. Alltså då var de i utsmyckningsfonden och de var på väg till att bli kunst i alla fall i Rom Norge. Så det var ett perfekt tidspunkt, för de trengte ju då ett projekt som inte bara var en ren utsmyckning, sant? Det var det vi sa till henne då, det du trenger oss.